Og Hallindor, hvis du er glad i kjæringa di, da kjøper du denne bilen her. Fantastisk lekker liten sak. Kom hit, skal du få se hvor flott den er. Er det skinn? Er det el-cab? Er det navigasjon? Og er du skikkelig heldig, så får du sikkert sete på også. Kanon. Og prisen da? Kun 119 000 kroner for noe så lekkert som dette her. Fantastisk! Og hvor mye garanti er det på nå da? Du får ett års garanti, bruktbilgaranti. Trygt og godt kjøp.